Og vekke. Her Morten Midtvedt, det broren min. Ja, dette var løye. Margit Haganes, hun bodde jo inne i Nordhamsund, hun bodde. Jeg minnes av og til en liten gutt fra Tjelavåg, Morten Midtvedt. Ja. Det var ikke det. Det er kun meg. I den alder. Alle er borte. Jeg kan ikke huske at jeg har skrevet i denne her minneboka. Det kan jeg ikke, altså. Jeg kommer aldri å glemme Framnes. De var så snille med oss. Bestyreren var veldig snill, og Britt Åge var på søndagsskolelærer, han var så snill. Alle lærerne var snille med oss. Akkurat vi var med deg, da, vet du. Men sammen med vi kom til Framnes, sånn som Leifen, broren min, og Birger og jeg, da kom vi opp i gymnastikksalen. Så var vi en sånn, og vi hadde henne søster Bertha, og sånn som Leifen, og Morten, bror til Ingrid. De var altså så utspekulerte, for søster Bertha, hun skulle telle oss opp. Og så begynte hun å telle. Og så fortsatte hun å telle, og så stakk de vekk. Og så kom hun tilbake, og så fikk hun det ikke til å stemme, for da var de vekke. Og hun kunne ikke følge med alle disse galne guttungene og sånn, så de var mye rampastrekker også, da var det. Men vi hadde litt skole der inne også, og veldig flinke lærere. Vi gikk på skiskole og vevskole, og fikk være med på kjøkkenet. Vi fikk ikke sitte på en stol. Så det var jo litt action der inne på Framnes, men vi hadde det godt. Vi fikk maten på tallerken, vi gikk til dukadekka bord hver dag. Ja, det var Det var rasjonering. mat, men det var litt lite for sånn som de som var store gutter. Ja, jeg husker at det var sett mange sånne gamle på hele så fikk vi skiv hos dem, for de skiv måtte ikke alt ha. At det var godt. Ja, det var. Jeg synes det er gode minner utenom at det var mye elendige med død og sånt, altså. Ja. Du var jo livredd hva de kom til neste gang. Jeg mistet en bror. Tyskland på 19 år. Far til Ingrid var den første som kom. Ja, så døde i Tyskland. Han døde 25. juli samme året. Ja. Vi fikk brev at han var død, og fikk bare til seg klærne hans, og ikke mer. Far var der også, men han kom tilbake. Men ikke Sverre. Snille, fine bror. Og den dag de for alle mannfolkene. Den hånden til Sverre, den så jeg langt. Stod helt bak på båten, satt han og vinket til meg og tante og min yngste bror på 16. Jeg var da 14. Den dagen glemmer jeg aldri. Det var et forferdelig savn. Når jeg la meg, så tenkte jeg på broren min. Han svalt ihjel i Tyskland. Det får jeg aldri vekk.
de sendte oss til Sverige, sant? Men papen ble begravd når vi var i Sverige. Og det synes jeg var helt forferdelig, for brevet fra mamma til nå faderen begravd. Stod æresvakter, og de kom med den kista. De kom med kista. Og det fortalte hun om, og da var vi i Sverige. Hvis vi kjørte forbi gravstedet, så sier hun alltid, ja, der ligger faderen min, da, og vi skulle aldri få vokse opp i ekteskapet. Hun var 35, han var 36 år. Men det var alt hun snakket om. Her står jeg, Herborg Øvretvedt. På skriftabedømmer så er det jeg som skriver det der. Leser det? Nei. 26.9.43. Ingrid Midtvedt, det er Ingrid, ja. Løftene kan ikke svikte. Ja, hun skriver fint. Hun har alltid vært så flink, Ingrid, vet du. Hun sier med Leif. Løftene kan ikke svikte, nei, de står evig fast. Jesus hvert ord har beseglet en av det, hans hjerte brast. Jords framtid, Ragnar. Takk for gild samvær her på Framnes. Minnes Ingrid Midtvedt. Før kunne jeg skrive, men ikke i dag. Da er jeg har skrevet. Nei, mindretallet. Jeg kan ikke tro at jeg har skrevet. Takk for at jeg er såpass bra skrevet ikke. Nei, såpass fint skrevet. Noen som har skrevet for jeg skriver jo så stygt. Nå kan jeg hvile fullkommen, og gjøre det et vers. Fullkommen glad. Dag over Norge, Gud la dagen komme. Og seirene hit for alt vår håp er. Jeg har sett i en annen som skriver for ennå kommer det liv fra oven til i slekta som følger. Dette her er andre som har skrevet, og så har jeg skrevet takk for tida på Framnes. Signer i framtid, minnestund og minnetallet. Selv er jeg intet. Jesus mitt alt. Det var fint. Takk for den tida vi har vært sammen i dette neset. Ja. Kom i hug stund om ei av Telavågsjentene. Herborg Øvretvedt. Det er fint.